Nå ska jag förklara dere hvordan emballagen kan tilpasses til en cirkulær økonomi. En cirkulær økonomi, det er en økonomi der alle materialene går i kretsløp i evigheter. De kan brukes igjen og igjen. I virkeligheten så kan dette være utfordrende, og i mange tilfeller handler det jo mer om å se hvordan vi kan sørge for at materialene kan brukes så mange ganger som mulig før de forsvinner ut av kretsløpet. Dette er jo i motsetning til en linjær økonomi, hvor man trenger nye råmaterialer når man skal lage ny emballasje, som så forsvinner ut av kretsløpet når de ikke lenger er i bruk. Jeg skal gi dere noen tips til noen enkle grep dere kan bruke når dere skal jobbe for å designe emballasjen for å optimalisere for en sirkulær økonomi. Det første og noe av det viktigste er å sørge for at emballasjen blir kildesortert riktig. Og da må dere kommunisere til deres sluttbrukere hvordan de skal kildesortere emballasjen. Et enkelt grep er å bruke emballasjemerkene som dere kan laste ned fra grønnpunkt.no. For noen emballasjer kan det være nødvendig å også gi litt mer informasjon, for eksempel hvordan man separerer ulike materialslag og kildesorterer dem hver for seg. Eller det kan være emballasje som trenger å rengjøres før den kildesorteres. Og dette er jo faktisk med å bygge deres merkevare om at dere bryr dere om miljøet, og dere er opptatt av at emballasjen skal kunne bli til nye materialer som kan brukes igjen og igjen i etterkant. Når materialene er kildesortert, så vil de i de fleste tilfeller bli maskinelt optisk sortert i etterkant. Og da er det viktig at dere allerede på tegnebordet jobber med design for gjenvinning. Og designer emballasjen slik at den er optimalisert for å kunne leses riktig, sorteres riktig, og så bli gjenvunnet til nye råmaterialer av høy kvalitet som kan bli til nye produkter. Og dette er jo selve nøkkelen til en sirkulær økonomi. Det er også viktig når dere velger materialer til deres emballasje at dere etterspør gjenvunnet materiale, fordi dette vil sørge for at etterspørselen øker, som i fremtiden fører til at tilbudet øker, kvaliteten går opp og prisen går ned. Her på denne siden kan dere få både informasjon og inspirasjon til hvordan dere kan jobbe med å lage emballasjen deres bedre tilpasset en sirkulær økonomi. Bruk gjenvinningskalkulatoren, som enkelt og raskt vil kunne gi dere svar på hvordan ulike designgrep vil påvirke gjenvinnbarheten til emballasjen. Lær mer om gjenvunnet materiale, eller la dere inspirere av de ulike historiene om bedrifter som har lykkes i sine design for gjenvinningsprosjekter. Lykke til!